Jeg har fått lov til å komme her og si litt om hva denne regjeringen ønsker å satse på. Og jeg tenker jeg begynner overordnet. Vi har jo et eget kapittel om skog i regjeringsplattformen. Men jeg tenker at for skogen er det så veldig mye annet som er viktig, så jeg har lyst til å starte litt på de overordnede visjonene til denne regjeringen. Og det bør jo ikke komme som noen overraskelse at vi er i regjering fordi vi ønsker å få til endring. Denne regjeringen ønsker en annen retning enn den forrige regjeringen. Og det er Høyre og FRP-regjering, og vi står for noe annet. Og hva ønsker vi? Jo, vi ønsker mindre stat. Vi ønsker mindre offentlig styring og mer privat styring. Vi ønsker lavere skatter og avgifter. Vi ønsker mindre offentlig inngrep. Og for å få til dette, ja, så har vi noen satsingsområder. Vi tror at lavere skatter og avgifter og mindre inngrep er det som skal til for å få vekst i økonomien. Og så har vi også satsingsområder. Vi ønsker å satse på infrastruktur. Vi ønsker å satse på justis, helse, forskning og utvikling. Og for å få til dette, så må det kuttes til andre plasser. Det sier seg selv. Og det er alltid, det er lettere å innføre en ny ordning enn å kutte en ordning. Og vi har en del særordninger i Norge. Og det blir støy hvis du prøver å kutte i slike overføringer og særordninger. Det opplever vi i Landbruksdepartementet, og det opplever de i andre departementer. Men vi tror at skal du få til vekst i økonomien, så må vi ha lavere offentlige utgifter. Og for å få til forenkling, så må vi også kutte særordninger. Og det er utgangspunktet for alt vi driver med i alle departementer. Vi har 8 klart definerte satsingsområder for denne regjeringen. Et av de satsingsområdene er det som heter konkurransekraft for norske arbeidsplasser. Og dette handler om å styrke fastlandsøkonomien. Fordi fastlandsøkonomien har havnet i skyggen til oljeøkonomien. Og for å styrke fastlandsøkonomien, så tror vi blant annet på forenkling, på reduksjon til skatter og avgifter og mindre offentlige utgifter. Og så har vi en statsråd i Landbruks- og matdepartementet som er veldig opptatt av skogpolitikk. Hun har vært opptatt av skognæringen fra dag 1, og det må jeg få understreke. Hun har vært opptatt av at vi skal møte skognæringen, og at vi skal prate om skognæringen når vi er ute. Vi har brukt mye tid på å møte både skogeiere, bli kjent med det som er viktig innenfor infrastruktur. Vi har møtt forskningsinstitutt som jobber med skog, og vi har møtt industri, og også møtt interesseorganisasjoner som er opptatt av skog. Jeg har til og med fått være med i hogstmaskin i skogen, og det var litt av en opplevelse. Å sitte oppe i det enorme greiene, altså, fordi når man bare har sett dette utenfra, og få sitte oppe, altså se på hvilke krefter som er i sving der, og hvordan også dette har endret seg i løpet av ganske kort tid, det er ganske utrolig. Vi har klare punkt innenfor plattformen vår når det gjelder skog. Et eget kapittel. Og det er ganske stort det kapittelet også. Og det er ganske tydelig. Vi slår klart fast at skognæringen har betydelig vekstpotensiale. Det står også at vi skal utarbeide en helskapelig strategi for verdikjeda knytt til skogbruket, og legge til rette for auka avvirkning til skog. Dette er jo ganske runde formuleringer som gir rom for ganske mange virkemidler. Og det er jo her vi nå har en dugnad for å få opp disse ideene, blant annet gjennom Skog22, og også den rapporten det ble snakket om tidligere her. Men det som ligger i regjeringsplattformen, det er forplikta. Det forplikta med, og det forplikta hele regjeringen. Og vi har enda ikke fått gjennomført alt. Vi er ikke i nærheten en gang til å få gjennomført alt. Fordi dette er et 4-årsperspektiv, den plattformen. Noen vil sikkert også mene at vi har gjennomført alt for lite. Våre politiske motstandere mener helt sikkert det. Men vi er i gang. Altså, vi er i gang innenfor eiendomspolitikken, som også har blitt pratet om her tidligere. Vi har satset på bygging til skogsbilveier. Det var den klare satsingen i tilleggsproposisjonen til statsbudsjettet, var at vi skulle øke satsingen på skogsbilveier, fordi det er viktig for å øke avvirkningen til skog. Vi skal også satse på infrastruktur generelt. Det er et klart satsingsområde for denne regjeringen. Og vi får aldri nok penger til veg og jernbane, men vi kjemper alltid for å få mer til det. Og vi har også fått til lavere skatter og avgifter. Og selv om det er, jeg må få si det, at det er mye i Landbruks- og matdepartementet som er skogdepartementet. Det er mye som har ansvar for skogen. Men det er virkemidler i andre departement som trolig er viktigere for dere enn de som ligger i vårt departement. Og det har jeg fått merke når jeg har vært ute og rest og møtt skogsnæringen.
den tingen som blir tatt opp til, jeg tror alle, det med infrastruktur. Og det ligger i samferdselsdepartementet. Det infrastruktur de fleste prater om, som viktig for blant annet å få ned kostnadsnivået. Skatt og avgift, også blitt nevnt av alle tidligere her i dag, det ligger i finansdepartementet. Vi gjør alt vi kan for å påvirke finansdepartementet, men de har også mange avveininger de skal gjøre opp mot hverandre. Generell næringspolitikk, som også viktig, ligger i næringsdepartementet. Forskning ligger i kunnskapsdepartementet. Klimapolitikken ligger i klima- og miljødepartementet. Og dette utfordrer. Det utfordrer meg som politiker, og det utfordrer også hele næringen, fordi det mange departement som må påvirkes. Og vi prøver jo å samarbeide alt vi kan, men jeg tror det folk her som har søttet i regjering og tidligere i salen, så jeg vet at du blir ofte litt slik fokusert på ditt eget departement, og så det vanskelig å rette blikket utover. Men det viktig at vi klarer som politiker, og så det også viktig at ikke også opptatt av å påvirke andre departement. Men når det gjelder hva vi skal gjøre innenfor skog fremover, så vi jo, vi venter jo veldig på det som kommer fra skog 22. Men jeg veldig glad for de foreløpige anbefalinger, eller tilrådinger fra skog 22. Og der ligger de, og som det ble sagt, så ligger de innenfor fire hovedområder, de anbefalinger, og det ligger også innenfor andre departement enn landbruks- og matdepartementet. Det klima, finans, transport og det forskning. Og jeg var veldig glad da jeg klarte å få til et møte med flere departement. Vi møtte innlandsskogbruket og kystskogbruket, som var om et møte med tre departement, og der fikk vi til felles møte mellom næringsdepartementet, samferdselsdepartementet og Østlig landbruks- og matdepartementet. Skog 22 fikk også mulighet til å møte kunnskapsdepartementet på samme dagen, og det var veldig nyttig. Fordi det var veldig nyttig at vi klarte å samle oss, og få møte næringen sammen for å høre litt om hvilke utfordringer og hvilke muligheter som finnes der. Og så vi opptatt av å være tilgjengelige i den regjeringen her. Og jeg får mange e-poster og telefoner, men jeg kan gjerne få mer. Fordi det ofte slik at folk litt redde for å ta kontakt. Men jeg tror folk opplever at vi som politikere ønsker å være tilgjengelige. Og vi er alltid glad for innspill, og dess mer konkrete det innspillet kan være, dess bedre. Skog 22, ja. Som sagt, så venter vi veldig mye på hva som kommer der. Fordi når vi skal styrke verdikjeder, som det står i plattformen, legge til rette for auka avvirkning til skog, så vi jo på mange måter nødt til å vente og se litt hva som kommer fram der. Jeg kan love at vi ikke kommer til å følge opp alt som kommer til tiltak fra Skog 22. Det ville være ufint om jeg sier at vi skal prøve å følge opp alt. Fordi at vi vet at politikk handler om prioritering til ressurser, men da det viktig å konkretisere og gi tilbakemelding om hva viktigast. Fordi det ofte vi får sånne svære dokument på der alt virker som det like viktig, men det viktig å være tydelig på hva det som viktigast. Og Skog 22, det må jeg også si, like mye som det skal være innspill til politikere, så også det en strategi for næringen selv. For det jo ikke bare møte som politikere som skal gjennomføre, men jeg jo opptatt av at møte skal legge forholdet til rette gjennom gode rammevilkår, og så det næringen selv som må gjøre det som skal gjøres for å øke konkurransekraften. Ja, jeg fikk jo vite i går kveld at jeg skulle komme hit i dag, og da gikk jeg inn på heimesiden til Norskog for å se litt om hva de skriver at de opptatt av. Så dette har jeg bare klippt fra heimesiden til Norskog, der står det: Vi mener at en sterk privat eiendoms- og disposisjonsrett gir driftige eiere og en sterk næring. Derfor den private råderetten forutsetningen for varig optimal bruk av naturressursene som råstoff til en verdikjede som gir arbeidsplasser og produkter til et bærekraftig samfunn. Og dette veldig bra sagt. Dette som jeg skulle sagt det selv. Og eiendomspolitikk og privat eiendomsrett viktig for denne regjeringen. Og der vi veldig tydelig i plattforma på hva vi vil. Vi vil fjerne konsesjonsloven, vi vil fjerne boplikta, vi vil fjerne delingsforbudet, og vi vil fjerne priskontrollen. Og dette handler jo om eiendomsstruktur, og det handler om omsetning til eiendommer, samtidig som det også handler om privat eiendomsrett.
Hvem den rette til å bestemme? Det offentlige myndigheter, eller det de private grunneiere? Vi har, har omtrent 125 000 skogeiendommer i Norge. Veldig mange av de små. Og man kan jo stille seg spørsmål om dette en eiendomsstruktur som bygger opp under en profesjonell næring. Og hva gjør vi da med den eiendomsstrukturen som Jo, det mulig å samarbeide mer mellom eiere. Eller vi kan gjøre noe på det juridiske feltet, altså gjøre noe med lovgivningen, liberalisere der for å erke omsetningen. Og det ønsker vi å gjøre. Konsesjonsloven, det jo en lov som skal regulere omsetning til eiendom. Når kjøper og selger blitt enige om en eiendomsoverdragelse, så kan, altså innenfor landbruk, så kan offentlige myndigheter overprøve dette etterpå. Som kjøper så trenger du altså offentlig godkjenning for å bli eier. Kommunen kan da avgjøre om kjøper skikket til å eie denne eiendommen, og de skal også avgjøre om prisen, da, som det heter, tilgodeser en samfunnsmessig forsvarlig prisutvikling. Dette denne regjeringen mot. Vi mener at det den avtalen mellom kjøper og selger som skal gjelde, og at kommunen ikke skal ha mulighet til å kunne overprøve dette. Og det med at grepet fattig først, som vi mener den en regel som skaper mest byråkrati, og som enklest å fjerne, jo denne priskontrollen som ligger i konsesjonsloven. At kommunen kan nekte, eller offentlige myndigheter kan nekte en kjøper å få eiendommen, hvis de mener at prisen for høy. Vi mener at denne bestemmelsen overmoden for å fjerne. Jeg mener at det prinsipielt galt, med tanke på eiendomsretten. Det hindrer omsetning til eiendommen, og det binder opp ressurser i forvaltningen. Og forslag om oppheving til priskontrollen, det har vært på høring, og vi har planer om å legge frem saken for Stortinget snart. Så det med privat eiendomsrett, der ønsker vi å gjøre mye, og der har vi felles interesse med dykka i Norskog. Jeg så videre på heimesiden til Norskog. Der skriver dykka videre. Det et ansvar å eie skog fordi du råder over ressurser som har stor betydning for samfunnet. Vår holdning å ivareta dette ansvaret slik at skogen drives på en bærekraftig måte, i samspill med brukere og i tråd med samfunnets forventninger. Og dette minner meg ikke minst om at det de kan drive med innenfor skogbruk, det har et langsiktig perspektiv. Også når du driver med skogpolitikk, så må du klare å tenke langsiktig. Innenfor politikken så jo perspektivet langsiktig jo 4 år. Og 4 år ikke spesielt langsiktig innenfor skogbruk. Når skogeiere forvalter skogene sine, så må de tenke 50-100 år frem i tid. Og han kan ikke bare tenke på seg selv, men også på generasjoner fremover. Så det også det her en balanse mellom å finne løsninger som fornuftige på kort sikt, som vi som politikere ønsker å gjennomføre i løpet av en 4-årsperiode, men så må vi også tenke lenger frem i tid. Og her handler det både om hva som bra for økonomien i Norge, altså det handler om auka konkurransekraft, som vi pratet om tidligere, men det handler også om bærekraft, og det handler om klimasmarte løsninger, som veldig i diskusjonen om dagen, og som også viktig for denne regjeringen. Og så blir det jo til enkelte framstilt som at skogbruk klimafientlig. At bevaring til skog viktigere som klimatiltak enn aktiv skogbruk. Og jeg tenker at de som har slike synspunkt, jeg har alldeles ikke slike synspunkt, og derfor vi enige om at skog og skogbruk også viktig som klimatiltak. Men veldig mange av de som mener slike ting, legg veldig masse premisser for den offentlige debatten. Og her tenker jeg at vi har en jobb å gjøre både med som politikere og dykka som sitter her, for å få fram at skog og aktiv skogbruk også viktig som en klimapolitisk løsning. Skog karbonlagret, som vi har fått høre litt om tidligere, og det også en viktig del til klimasmarte løsninger. Jeg må få understreke at vi erkjenner og støtter helhjertet at skog og skogbruk en viktig bidrag i arbeidet med å redusere klimautslippet. Og FN sitt klimapanel sin 5. hovedrapport, den fullstendig sammenfallende med denne regjeringens syn på
skog og bærekraftig skogforvaltning som helt sentrale element i klimakampen. Og jeg mener at enkelte på miljøsiden, det tar feil. Jeg mener at moderne skogbruk, det skaper variasjon og mangfold som styrker, ikke svekker skogens mangfoldige betydning. Og det som det fine med skog jo at klimasmarte løsninger, det går hånd i hånd med verdiskapning. Og skog viktig råvare som også skaper verdier. Men for Norge som nasjon så det viktig at dette blir mer enn en råvare. Og jeg vet at det stor bekymring innenfor dette miljøet i Norge om at Norge i ferd med å bli en råvareeksportør. Det blir det pratet veldig mye om. Altså at vi i ferd med å bli en ressursperiferi som bare eksporterer ut råvarer og ikke i stand til å videreforedle det her i Norge. Og dette tror jeg det tverrpolitisk enighet om at vi må gjøre noe med. Jeg tror det tverrpolitisk enighet om at vi skal satse på skog, at dette viktig, og at vi må bevare mer til verdiskapingen her i Norge. Det ingen som vil protestere på det. Og vi må skape mer verdier ut av det her, få mer kroner ut av produktet, og bevare verdiskapingen her. Jeg må si, det har jo vært til tider litt krisestemning innenfor skognæringen. Det har det vært siden vi tok over regjeringsmakten i 16. oktober, og også før det. Og det også jeg må si at det imponerende at næringen siden Tofte stengte døra i fjor, så raskt har klart å finne nye avsetningskanaler for råstoffet sitt. Men på sikt så mener jeg at det viktig at vi i dette landet fører en næringspolitikk som gjør at vi, som jeg var inne på, i større grad får tatt ut en større del av verdiskapingspotensialet innenfor landets grenser. Og jeg har jo latt meg fascinere til alt tømmer kan brukes til. For det får jeg høre veldig mye om. Og det er ting som har overrasket meg, det må jeg si. Altså, det utrolig fascinerende. Men jeg har jo hørt veldig mange ganger at alt som kan lages til olje, kan også lages til tre. Og det fiskefôr, drivstoff, klær. Det finnes ikke grenser for hva som kan lages ut til produktet tre. Men det ikke jeg som politiker. Altså, jeg kan bruke det i festtaler for å fortelle om hvor viktig næringen og det mener jeg. Men det ikke jeg som politiker som skal avgjøre hvor skogen skal brukes til. Hadde jeg visst det, så hadde jeg drevet med noe annet og ikke vært politiker. Og vi som politikere skal alltid være forsiktige med å bestemme hvor det skal satses på. Det den næringen selv som må bestemme. Så derfor jeg veldig forsiktig når jeg får, fordi ofte som politikere så får vi spørsmål alle, hvordan ser næringen ut om 10 år? Hvordan står det til innenfor skognæringen om 10 år? Det sier jeg, det kan ikke jeg svare på. Jeg kan legge rammevilkår til rette gjennom helst generelle virkemidler, lavere skatter og avgifter og infrastruktur, men jeg ikke den rette til å bestemme hvordan næringen skal se ut. Og dette ikke en regjering som skal satse på flere subsidier. Å komme til oss og be om spesielle ordninger eller spesielle overføringer, det bør de ikke gjøre. Og det vet jeg at veldig mange av de som sitter her i salen ikke vil gjøre heller. Husk at det første spørsmålet jeg fikk fra mitt tegndistrikt var om vi kunne tenke oss å innføre transportstøtte. Og da sa jeg nei, det kommer ikke på tale. Vi kan gjøre veldig mye annet, vi kan forenkle, vi kan redusere skatter og avgifter, vi kan satse på infrastruktur. Og jeg skjønner at jeg var i en krise akkurat da, og følte at jeg trengte virkemidler. Men å gi støtte på den måten, det ikke noe vi står for, og det kommer heller ikke til å bli gjennomslag for det. Og jeg lover å være tydelig i tilbakemeldingen på hva som realistisk å få gjennomslag for i denne regjeringen, og hva som ikke realistisk. Infrastruktur, der det realistisk. Det derfor vi har satset på skogsbilveger og keier. Vi har sendt ut den nye landbruksvegforskriften på høring nå. Der foreslår vi å fjerne INON-begrepet som forvaltningsverktøy. Og også satsing på infrastruktur generelt viktig for oss. Veg og bane. Så der det viktig at den kjenner sin besøkelsestid og gir innspill på hva som viktig. Og det vet jeg at de kan gjøre om man har fått innspill allerede.
Forskning og utvikling, også et satsingsområde for denne regjeringen. Skatte- og avgiftslettelser, også viktig, men får ikke redusert eller gjort alt som står i regjeringsplattformen nå. Vi får heller ikke gjort det til neste år, men vi håper å komme et langt stykke på vei i løpet av 4 år. Og forenklinger, det må jeg også si, fordi jeg prøver alltid å utfordre når jeg ute og møter folk. Hvis det noe som står i vegen, som ikke bør stå i vegen, så skal det bort. Men da vi nødt til å få innspill på hva dette for noe. Og jeg får alt for lite innspill. Og det jeg veldig glad for er innspill som enkle å gjøre noe med, og som ikke koster penger. Og har de ikke gode innspill da, så kom med det. Jeg tror jeg har utfordret omtrent alle til å komme med innspill til forenklingen. Jeg tror ikke jeg har fått noe med. Og det er bare å komme med deg, her i dag eller senere. Og så vil jeg få benytte anledningen til å takke for arbeidet som er gjort med den Norskog-rapporten som ble presentert her tidligere, utfordringer og mulige tiltak for revitalisering til skognæringen i Norge. Der ligger det mange konkrete forslag. Mange av dem i samsvar med regjeringsplattformen. Det har jeg sett. Og vi ser på det arbeidet som er blitt gjort når vi skal utarbeide virkemiddel fremover. Og så er vi ikke i nærheten til å innføre løftet våre på skogfeltet enda. Ikke i nærheten. Men det er jo på en måte den jobben vi begynner nå, og som jeg tenker at vi skal gjøre sammen. Vi trenger gode innspill for å få til dette. Vi venter veldig mye på det som kommer i Skog 22. For benyttet er anledningen til å rose forrige regjering for å ha satt i gang arbeidet. Vi ønsker å videreføre, og det viser jo litt av den tverrpolitiske enigheten som på at vi skal satse på dette her. Så det litt uenighet om hvilke virkemidler som trengs, men det jo her vi trenger deg innspill om. Skog en konkurranseutsatt næring som konkurrerer i det åpne markedet, og det skal det fortsette å være. Jeg mener at konkurranse styrker en næring. Konkurranse er det som gjør en næring sterkere, og jeg mener at overføring av subsidier gjør det i mye mindre grad. Så det, og det er viktig å slå fast. Og så har vi vilje til å satse. Og så tror jeg vi nå i en fase der vi må finne ut av hva er det vi som politikere kan gjøre, hva er det ikke som næring kan gjøre, hva er det lurt å gjøre, og så må vi også finne ut hvor vi kan få politisk gjennomslag før. Vi jo også en mindretalsregjering. Det har merket meg for hvor eneste dag. Og da må man også se på hva er det politisk mulighet til å få gjennomslag før. Men jeg synes at det et utrolig spennende arbeid. Både jeg og statsråden ønsker å besøke flest mulig tålika. Man bør en del ut og rest, men tek gjedne imot innspill og kjempe på besøk. Og så er det jeg veldig opptatt av at terskelen bør være låg for å ta kontakt. Vi avhengig til å få innspill for at vi skal gjøre en god jobb som politiker. Hvis ikke vi får da innspillet, så vet vi ikke helt hva vi skal gjøre. Og dess mer konkret at de kan klare å være, dess bedre jobb klarer vi å gjøre. Jeg ønsker dere vil takke for at jeg fikk løv til å komme. Jeg ønsker dere lykke til videre, og så håper jeg at det blir litt tid til eventuelle innspill og spørsmål. Så. Takk skal du ha. Det var en engasjert statssekretær, det liker vi å høre. I og med at hun ikke kan være med på debatten etterpå, så tar vi spørsmål til hun nå før hun må gå. Vi skal ikke ha den politiske debatten nå, for det representant fra Høyre som skal forsvare regjeringens skolepolitikk i den etterpå. Men vi tar gjerne noen spørsmål, og vi skal holde oss langt unna ostetoll og mjølkekvoter. Det ikke lov å nevne her. Det ren skog, det mye hyggeligere. Så da åpner jeg for de som måtte ha noen spørsmål. Vi kjenner folk som var oppe med armen her, men vær så god. Ja. Jeg lurer på hvordan du ser på deres muligheter for å bidra på virk i forhold til det som nå skjer rundt teknisk forskrift og de mulighetene som vi kan ha for å gjøre de store grepene der i tråd med det initiativet som nå ligger i byggevareforordningen til EU. Ja. Det, jeg ser på muligheten som helt, helt utmerket, men jeg lurer på, nå du inne på et felt jeg ikke veldig trygg på, så er det noe, jeg har med meg ganske mange folk fra embetsverket her,
fordi de skal passe på at jeg ikke sier noe galt, og at jeg kan hjelpe meg med å sjekke spørsmål. Pål Vidar, har du... Vi har god kontakt med KND. Ja. Så det de prosessene vi inne i. Både politisk og på embedsnivå. Og så er det bare å komme med innspill, konkrete, så tenk meg imot deg og bringer deg videre. Om du ikke husker så mye annet etter å ha vært her i dag, så fornybarhet og livsløpsbetraktning i bygg, det er kul. Mm. Mari Gjelstad, Norsko. Ja, et litt spørsmål i forhold til eiendomsstruktur og rasjonalisering av eiendommer, som du var inne på, som dere jo har tatt til ord for å gjøre noe med konsesjonsloven, boplikt og så videre. I den sammenheng så lurer vi jo på, siden denne prisreguleringssaken fikk litt motstand i Stortinget, så tenker vi, i hvert fall tenkte vi i Norskog, da kan man tenke skog og jord for seg, og prøve å gjøre noe først og fremst for skog, som jo konkurrerer på det frie markedet og har helt andre forutsetninger enn det landbruket ellers har. Og at man på en måte kan da, hva skal jeg si, fremskynde denne prosessen for skog da, mens man kanskje må utrede noe nærmere på øvrig landbruk. Har du tenkt med den retningen? Proposisjonen har ikke vært til behandling i Stortinget enda. Den blir lagt frem for Stortinget om forhåpentligvis ikke så lenge, og da er det jo behandlingen i Stortinget som vil avgjøre mye på dette. Men plattformen vår er klar på at vi ønsker å fjerne prisreguleringen. Og det er vårt utgangspunkt, og så skal, jeg tror jeg ikke jeg skal si så veldig mye mer om hva man har tenkt eller ikke tenkt, men si at saken blir lagt frem til Stortinget, og så er det Stortinget som gjør lovendringer og lovvedtak. Ja, Gaute Nøkkelhård, Mikael Norskog, takk for godt innlegg. Jeg tar opp det med konsesjonsloven, jeg får jo en sånn vemodig tårer i øynene når jeg hører at den sier det du gjør om konsesjonsloven, få den bort. Altså konsesjonsloven, den fungerer sånn at det jordbruket, det blir kompensert gjennom jordbruksoppgjøret. Skogbruk har under 5% av landbruksdepartementsmidler går til skog, og vi har ikke noe tollvern. Vi er en gjennom kommersiell bransje på lik linje med alle andre. Så vi har egentlig veldig lite til felles med det øvrige landbruket. Så den kompensasjon som jordbrukssiden får av jordbruksoppgjøret, den har ikke vi. Svenska har deregulert at i markedet, det gjorde de tidlig på 90-tallet, og alle de her bange anelser som de framførte om at her kom det rike utlendinger og kjøpte parealer, de var gjort til skamme. Det som skjedde var at utenbygds boende solgte til innbygds, og de få utlendinger som var, de solgte også til innbygds. Og de klarte da å løfte skognæringen i ganske mange områder. Så du tar opp akkurat den biten det jeg veldig glad for. Og jeg må bare minne om at i Norge høgger vi 35% av tilveksten. Altså 35%. Svenska høgg 80%. Og da nytter det lite å si at ja, men vi driver i dag ved å prøve samarbeid og sånne ting. Hva tror dere ikke er prøvd i dag? De som driver med tømmeromsetning, vi prøver jo alle muligheter for å bli bedre. Vi lykkes ikke. Nå må man ta og ikke finne løsninger og omgå problemet. Nå må man ta problemet, fjern konsesjonsloven. Jeg får nesten tørre øyne på det du sier også. Ja, det er bra vi er enige i det. Vi vil gjerne åpne i løpet av dagen. Stor enighet om hva som skal gjennomføres. Da var det Erling Bergsaker som åpnet igjen. Ja takk, vi ble vel egentlig litt utfordret på å komme forslag til forenklinger, og da synes jeg det greit å spille inn noen direkte forslag, og jeg nevnte hva jeg fikk innom tidligere utfordring i forhold til planlegging av virksomhet i skog og planlegging av drifter. Og da er det noen typer regler som direkte slår inn der, som man kunne gjøre forenklinger i. Og det er regelverket om alt skyttetyp, naturtyper. Når vi skal planlegge drifter, så må vi forholde oss til alt mulig av ekstern informasjon knyttet til miljø. Der har vi naturtyper som registreres, ikke si av Gud og Værmann, men av, stort sett i regi av fylkesmannen rundt omkring, men som dukker opp etter ulike regimer som vi må forholde oss til, etter uklare regler, som bruker masse tid på å finne ut av hvordan vi skal forholde oss til når dette dukker opp i arealene. Jeg vil anbefale at man finner klarere retningslinjer i forhold til dette, og gjerne reduserer mengden av dette, ettersom det i noen sammenheng også rett og slett dukker opp som en variant av snikevern tilnærmet. Så er det naturvernloven, regler som i den nye loven, som har påført en
helt annen utredningsplikt i forhold til driftsfeltet. Det ser særlig ut for oss som driver skog i Oslomarka. Tidligere, når vi sendte inn en hogstmelding i Oslomarka, så fikk vi et så fikk vi på selve skjema 5 linjer fra skogbrukssjefen om at dette godkjent eller ikke godkjent. Det en veldig kort begrunnelse på noen få linjer. Nå får vi en utredning på 5 sider. Og den utredningen tar selvfølgelig masse tid i forvaltningen, men også en del tid fra det private for å gi input til det. Så se på forenkling av regelverket for oppfølgingen av naturvernloven, hva man heter nå. Ja. I tillegg så har vi et regelverk knyttet til driftsveier. Hev den grensen hva skogeier kan beslutte. Ja, det kan regnes med et innspill som du tar med deg. Ja, jeg tar med meg det. Og i tillegg til liksom konkrete tips om forenklinger, så er jeg også veldig glad for sånn illustrerende eksempel på hvordan disse byråkratiske hinder og slår ut for enkeltpersoner. Altså hvis du har en historie du kan knytte dette opp mot, så er det mye lettere å forklare til deg han skal prøve å få til å gjøre noe med det her. Ja, Heidi rykker litt frem i køen i og med at hun må gå. Det gjelder, du sa, kom gjerne med innspill som ikke koster mye penger, og som man lett kan gjøre noe med. Jeg var inne på det i mitt innlegg, dette her med 60 tonn, og det å ta ut potensialet i veinettet som ligger der i dag, altså få ut den kapasiteten. Det vi ser det stopper på nå, er at kommuner og fylker ikke følger opp med å oppskrive sine veilister. Det er en ren administrativ jobb med å heve vektklassen fra 54 til 60 tonn. Det kan åpne transportkorridorer, eksempelvis fra Nittedal og ned til Saugbrugs. Det betyr millioner av kroner på bunnlinja hvis man kan få åpnet de transportkorridorene. Og det går på enkle grep. Skilting, lysregulering som tillater transport over brua og så videre uten at man trenger å bygge nye eller trenger investeringer. Så mitt konkrete spørsmål er, hva kan du gjøre for at kommunene tar det ansvaret og følger opp den forskriftsendringen og de mulighetene som ligger i det? Kan true deg kanskje? Ja, ja. Nei, altså vi har en bedre jobb å gjøre der med å påvirke kommuner og fylkeskommuner til å gjøre det her, og vi er klar over problemstillingen. Og så, ja. Jeg tror ikke jeg skal si mer enn det. Ja. Da fortsetter vi, og da jeg har denne her litt i ansiktet, så jeg ser bare Holbakken, men jeg ser ikke hvem som er bakerst her. Ja, Helland Krask. Jeg har drevet skogbruk i 20-30 år. Og jeg vil på litt linje med mange av dere andre her, klarer at vi jobber med å marginalisere næring. Etter 2. verdenskrig så hadde skog og land, vi hadde egne representanter i Arbeids sentralkomite. Da var det 60 000 medlemmer i skog og land. Da er det nesten ikke skog og land i hele tatt. Da jeg gikk på skogskole på 80-tallet, så var det muligheter til å bli skogtekniker 3 steder, praktisk skogutdannelse 3 eller 4 steder, i tillegg til det du hadde på oss. I dag er stort sett alle skoler nedlagt. Det er 7-8 personer som utdannes eller uteksamineres hvert år på den praktiske delen på helsestand, i tillegg til at det er en del andre som kommer fra andre institusjoner. I Norge i dag så hogger vi opprett like mye som vi gjorde i 1980. Det som ble sagt her, det er bare gøy. Prisen som jeg får i dag er jo den samme jeg fikk i 1994 i kartellet mitt. Og jeg gjorde akkurat mot næringsoppgaven min i går. Det ble negativt å ta det igjen. Tofte og Follum er lagt ned. Det er sikkert flere bedrifter også som kommer til å bli lagt ned fremover med det høye kostnadsnivået vi har i påvirk i dag. Så er vi reddet i dag av eksport av tømmer. Derfor så holder tømmerprisen seg på et fornuftig nivå. Så vi ser hvor lenge det varer, men jeg tror det varer så lenge den svenske industrien er operativ og greier til den penger. Og så midt oppe dette her så er det veldig mange optimister og flotte innlegg som har vært her i dag. Og mye av det koker noen infrastruktur, og det er fint. Og det skjønner jeg at det er nyttig. Men det er jo ikke engang slik at alt trømmer ikke langs en asfaltert skogsbilvei. Det er jo en asfaltert riksvei. Du skal faktisk inn på skogsbilvei.
Og hvis du skal rulle inn 60 tonn på 24,5 meter inn på alle disse lokale veiene, så krever det en voldsom investering. Erling var så litt inn på det at vi regnet bare 2,8 milliarder å forklare. Men mye av den regningen, den ender hos oss, altså skogeierne, som da ikke tjener penger. Og det vanskelig å få det særlig ut av den tømmerstokken. Jeg skulle selv, og nå kommer jeg til det praktiske, ruste opp 20 kilometer med skogsbilveier. Og jeg gikk da gjennom med alle mulige handlere, rådgivere og planleggere. Det ender jo opp med at vi må rasere veiene fullstendig på dette såkalte veiklasse 3-begrepet. Veier hvor det har kjørt ut 80 000 kubikkmeter med tømmer i senere må fullstendig legges om på grunn av kubaturer, på grunn av stilestall og så videre og så videre. Så jeg kan gå inn med tallene på det. Poenget er at den kostnaden som vi måtte bli lagt over på skogeier når det gjelder utvikling av skogsbilveiene, den er ekstremt høy på grunn av kravene som settes til hvordan disse skogsbilveiene skal være. Og ikke minst, det er de kravene som gjør at man skal få utløst statsstøtte. Jeg endte opp at jeg måtte gjøre dette ute i statsstøtte, fordi det var både kostnadsmessig, utløstmessig dyrt, og punkt 2, miljømessig vanskelig å forsvare at du skulle sprenge ut gater innover i eiendommen for å få ned stigningstallet på veien, altså i oppoverbakken og nedover. Så poenget mitt er, rent praktisk går det å se på hva samarbeidsdepartementet krever i forhold til disse skogsbilveiene, for det er helt nødvendig, for at det skal ut fra studien, og det må ut på asfalten, og da må det gjennom et sett på veier som i dag ikke er i stand til å etterleve de flotte løftene som vi har rundt her om svære biler og skolen maksimum. Tror jeg bare takker for innspillet der. Det er greit. Jeg har to til på lista. Jeg ber om at dere er kort. Jeg har tre til på lista, sier. Og da må vi ta en pause. Forsamlingen begynner å bli litt sigen. De må ha litt påfyll og litt luft inn. Så jeg ber om at de tre jeg har nå er litt kjappe. Da hadde jeg en der. Ja. Ja, mitt navn er Sigurd Ole Ruud. Det er bare en sånn... Det er mange som du har bedt om innspill på forenklinger. Og det er godt fått det. Men... Det har vært mange regjeringer nå som har sagt at de vil forenkle Norge. Og jeg tror det hele tiden stopper på at man ikke tør framkommer alt. Man er ikke villig til å gi avtal på den kontrollen man har tatt til seg gjennom å innføre disse restriksjonene. Så er man villig til å ta større risiko? Er man villig til å akseptere at ting går, kan gå galt? Hvis man ikke er det, så er det bare, blir det ikke noe av disse forenklingene. Mer enn kommentar, kanskje. Ja. Du får lytte og ta med deg. Da var det der, og så var det deg til slutt. Da var det mer. Ja, Einar Østhassel, maskinakutnernes forbund. Skal ikke ta opp hva regjeringens avgiftsløtt på diesel har medført for skog- og anleggsbedrifter. Den har vi ligge her. Vi har et forslag til forenkling. Og jeg håper du kan ta med deg et innspill fra næringen, fra entreprenørene. Forenkling av dette med direkte utgiftsføring i forhold til saldoavskriving fra dagens 10 000 kroner til kanskje forslagsvis 40-50 000 kroner før driftsmidler i skogbruket kan direkte utgiftsføres før det skal saldoavskrives. I dag forårsaker dette en ganske stor regnskapsmessig rot hos en del skogsentreprenører. Heve saldogrunnlaget. Takk. Ja, jeg har ikke med meg pen, men jeg håper det er noen som har notert for meg. Fint. Send gjerne meg på det. Ja. Da var det siste, det var en Erik Landstein. Hei, jeg er da ny i Norges Skogeierforbund, så da er det benyttet anledningen til å si hei til oss som dere her, som jeg helt sikkert måtte bli bedre kjent med. Først, tusen takk. Jeg har jo da også hatt gleden av å være en vandrende skuffelse, men jeg tror forsamlingen følte det som en stor opptur i dag å høre deg. Og vi er jo alle veldig glad for at vi har både en statssekretær, men ikke minst en statsråd og en regjering, som så tydelig sier at man vil satse på næringen, både i forhold til verdiskaping, og at vi er en del av fremtidens klimaløsning. Det er viktig for oss at det blir sagt, og det er viktig at dere vet at vi setter veldig pris på det. Vi synes at det er et stort paradoks at miljøorganisasjonene, som vi mener burde være våre nærmeste allierte i forhold til å bruke skogen som et aktivt klimavirkemiddel, bidrar til
og skape usikkerhet om at skogen faktisk er en nøkkel til å kunne klare å løse klima. Så der håper vi at det er mulig å få til et samarbeid, for vi mener det er galskap at vi ikke utnytter de mulighetene som ligger her til veldig lave kostnader, ikke bare gjøre noe for klima, men samtidig legge grunnlaget for utviklingen av en kjempenæring. Og der er det flere av oss som har hatt god dialog både med deg og med Sylvie, og vi opplever at vi er på samme lag, men det er viktig at vi da jobber videre på det. Så var Heidi inne på transport. Der opplever vi også at det er bra jobbing, så bare supere litt grann. Vi opplever jo at vi får drahjelp fra, ikke bare fra landbruksministeren, men fra samferdselsministeren, Solvik Olsen. Han er tydelig på at 24 meter og 60 tonn er viktig. Det som er vårt problem er at nedover i systemet så følger man ikke opp, så der er det viktig å følge på. Men så et konkret spørsmål her til slutt. Jordskifte. Altså, det er mange små teiger, men så er det litt for dyrt og litt for vanskelig. Og en del som heller ikke kanskje har helt kunnskap om hvordan man skal kunne bytte arealer med en nabo eller med andre aktører. Hva ser du for deg at man kan gjøre? Altså, er det mulig å ansette litt flere jordskiftedommere? Er det mulig å gjøre gebyrene litt lavere? For i dag mener vi at det går litt for sent i forhold til å, skal vi si, rydde opp i en gammel teigstruktur som har en god historisk begrunnelse, men som er veldig uheldig i forhold til å få effektiv drift i skogen i dag. Det skal jeg innrømme at jeg ikke har rukket å gjort meg opp en mening om enda, så hvis du har noe på innspill til hvor jeg bør meg enda, så er du hjertelig velkommen til å komme med deg. Da skal jeg gjøre det. Ja, det synes jeg har vært greit svar. Det tar vi med oss på flere ting også, at vi kommer med innspill på sånn vi mener vi skal løse i stedet om vi ikke har løsningen på selv. Da sier jeg hjertelig tusen takk til deg som sporty stilte opp på kort varsel, og som sagt, du var inspirerende og engasjerende å høre på. Det er vi veldig glad for, at dere har skogen høyt opp i pannebrasken og ikke bare blir jordbruksoppgjør og krangling. Så da skal du også få med deg en liten granplante og granskuddsirup, sånn du kan lage noe godt av. Det står hva du kan bruke det til bak, da. Så husker du på skogen. Takk skal du ha. Fantastisk.